Side på Facebook, og så dere kan svare der. Hallo folkens, her er FNFSA72, og velkommen i min neste vlogg. Ja, når dere ser at det er helt fint, bare sånn 19 grader, og sola skinner, nei, ikke sola skinner, hva er det? Ja. Med brillene og capsen. Og så, ja. Hva jeg kan si med? Jeg prater med en godeste venninne som heter Klara. Jeg skal hilse deg, Klara, ja. Hun trenger det. Det. Og så jeg vet ikke hva film kan lage som til neste dag, eller ikke neste dag, men neste, sånn for eksempel challenge, dere kan si, skrive på kommentar, for jeg vet ikke hva film kan lage. Eller jeg kan spørre dere på en side på Facebook, og så dere kan svare der. Eller på Insta. Bare, eller på tre ting dere kan gjøre. Ja. Jeg spurte en kompis hva kan lage, men eller tenkte på å lage Minecraft. En Minecraft-historie i sesongen 2, men han sa at han tror at ingen ser på Minecraft-filmer. Så da Minecraft blir pass, tror jeg. Ja. Og så tenkte på å ta noen challenge, men jeg vet ikke at det går. At det går, eller det går ikke. Vi får se hvor langt det blir. Jeg skulle gå med en kompis, men han for. Eller for han ikke, men så jeg har fått ingen melding, så jeg går alene. Broren min stig bort, men jeg er ikke peiling hvor han er nå. Så, ja, så det, når jeg har sagt at jeg er alene. Ja. Nå, jeg tror, eller ikke en. Og så, ja. Jeg skal si her. Hvis det blir 50 like, da blir neste film, eller neste vloggen. Så da, like. Så da lykke til med trykke like. Ja. Så da, ingen til skal si. Kommentere, subskribere, abonnere, og husk at 50 like, nye vlogg. Jeg er ferdig. Adieu.